Hello. It's me. I was wondering after... Hei, Pips. Nå er vi tilbake i gossekroken. Det heter jo ikke det, for å si det. I hvert fall, jeg tenkte å se på deres kanaler igjen, fordi den forrige videoen gikk veldig bra, og det er flere av dere som jeg hadde med i videoen som har sendt meg reaksjonsvideoer. Så jeg fant ut at dette her er noe de liker, da. Så da tenkte jeg egentlig at, men da kjører vi på igjen. Det finnes mange morsomme, bra, kule, kreative sjeler der ute, som jeg tenkte at, yes, let me, I will show them to the world. Skjønner jo godt at jeg ikke burde ha en engelsk kanal, for å si det sånn. Så jeg tenker egentlig at vi bare sier kjør. Ok, skal vi se. Hvem skal vi begynne med? Vi begynner med den øverste, bare. Mlayen. Oi, det her var sånn køddekanal, det heter det. Air rape. I don't wanna get raped in the air. In the air, eller ear? Jeg vil ikke bli raped uansett. Hva er det dere snakker om? Klokka er 00:30 på natta, så ja. Men hva skal vi se da? Ghetto meme compilation. Ok. Dab. Ja, Nordavind. Pussy Destroyer. Det er så morsomt, Fredrik. Ingrid Røsvik. Skal vi se hva du har? At Airbyu, da. Åh, så kult! En jente med motocross. Yes, break down that stereotypical girls on internet. Jeg liker at du har rosa sykkel, det er gøy. Det er liksom det samme hele veien, men faen så kult! Dritfett! Men jeg vil bare si hvordan hun ser ut. Beklager at dataen min høres ut som et lasteskip, men... Bling, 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 bling. Hedda. Og nå, som du ser, er vi på bowling, masse kjøkt ting. Ja, så nå skal vi bowle masse og ha det kjøkt. Og nå kaster Dilly. Ja, klarer det? Klarer det? Kom igjen! Herregud, så søt du er! Jeg dør! Amalie Bjørnstad. Jeg vet ikke hvorfor jeg får den der Finnmarksdialekten av og til. Jeg skjønner ikke... Oi, her er rutta da. 843 subs. Hvordan jeg sminket meg 5. klasse, det er jo gøy. Til en ny video. I dag har jeg tenkt til å på en måte teste ut noe greier. Ta på den her. Den her er jo ikke... Jeg håper du forstår at jeg ikke har liksom tid til å se hele videoen, men jeg vil gjerne se hvordan hun blir på slutten. Det synes jeg er gøy. What? Hun ble jo flawless da. Sminket hun seg sånn i 5. klasse? Ja. Ja, det gjorde hun. Altså, fra avstand ser du ikke så ille ut, men hvis jeg liksom zoomer jo guys litt inn, så... ser det jo ikke bra ut. Hæ? Men dere, så er det bra at jeg likte denne videoen. What? She's flawless! What the heck? Du er så søt! Se til ham dere, stopp et bilde der, var du ganske søt. Se, nå kommer den jævla dialekten igjen, er det det? Ida Vinda. Det var et kult navn. Vi ser hva du har å by på. Nei, men f... Oi, det er to jenter, Ida og Vinda, sikkert. Whisper Challenge, det er gøy. Hei! Hallo! Vi prater om sammen. Nå, en video. Nå kan vi Marielle, ny hårfarge, men som jenta. Hæ? Sara Slottsven, rap om bærekraftig utvikling. Wow, that's creative. Var det en skoleoppgave eller noe? Hei,
Fremtiden ligger i våre hender. Stakkars jordkloden, det jo her vi våre venner. Det derfor jeg dette budskap sender. Man kan jo se at verden brenner. Havnivåene stiger, CO2-en siger ut i atmosfæren. Dette gjør meg gæren. Miljøgifter i havet bremser verdens nave. Har du virkelig lyst til å se isbjørn kave? Temperaturen øker, jeg søker løsninger i brøker. Hvorfor leser ikke folk bøker? Jeg... Det minner meg veldig om Sunniva Gangdal sin rap. Hun brukte også samme bakgrunnsmusikk. Men det var kul, kreativ. Er det en skoleoppgave? Ja. Denne våren fikk jeg skoleoppgave. Men du, faen så kreativ måte å gjøre det på. I love that. Lone Seljehammer. På hest. Åh, jeg så en sånn som jeg fikk lyst til å se. Hold type foreldre. Hallo! Velkommen til min kanal. Og i dag skal vi ha 12 type foreldre. Ja, jeg tror det blir noe rundt sånn, fordi vi har kombinert litt sånn forskjellig, så det i hvert fall 12 forskjellige, da. Det er sporty. Hei, du kjenner ikke en joggersjø, da. Jeg er sliten, ja. Liksom, jeg vet ikke om jeg kommer sånn, jeg er sliten. Ja, men vet du hva? Vennen, da tar vi en annen gang, ikke sant? Ja. Hello. Mamma. Mamma? Ja? Jeg var lurt på, kan du få 10 kroner til kafeterien i morgen? 10 kroner? Ja. Hva er det du skal bruke det på da? Jeg tenkte å kjøpe meg en liter bolig nå. Det der tror jeg er ganske generelt mange foreldre som er sånn. Oi. Er noen fan av Amalie Olsen? Hva føler jeg? I dag tenkte jeg å ha en innkjøpsvideo med alt jeg kjøpte sommer. Som sommer innkjøpsvideo 2017 eller noe sånt. Vi kan begynne med det jeg kjøpte mens jeg var i Kristiansund på stranden av sommeren. Lykke capsen igjen. Var en Anastasia Glucki. Der Sandvik, de hadde wow! 3 girl kits på Blix-blikken. Da bett du den 6 mascara. Og det da bør den faen av være god, den mascaraen. Du finner noen gutter her da, det er litt sånn gøy. Her har vi en. Åh, du spiller CS eller ikke CS? Nei, men how to change crosshair, det driter jo jeg i da. Du får ikke sett deg her i å sette opp video. Wow! Gaming sånn setups og sånn, det er ikke helt mye greie, men absolutt kult filmer hvis du liker sånn her da. Så gøy, det er dumt du ikke hadde en video av deg selv da. Pernille Beauty, please ta den inn. Da skal vi selvfølgelig gjøre det, Pernille Beauty. Wow, you're so pretty! Jeg må bare si en ting, fordi det her snakket jeg faktisk om på YouTube-skolen, at hvis man går inn med liksom tankene om at man har lyst til å bli populær, som man sier, eller å få en stor kanal da, hvis det er det som på en måte er ens motivasjon, så kan YouTube være veldig vanskelig å fortsette med, fordi jeg tenker sånn at det tar mye tid og kapasitet for å bli en stor YouTuber i Norge. Og for å ha mye tid og kapasitet, så må du virkelig elske det du gjør. Hun sier jo nå at hun synes det er veldig gøy, og at hun elsker å lage videoer og så videre. Men jeg håper bare ikke det er din eneste motivasjon. Du er en dritsøt jente, og jeg håper selvfølgelig at du fortsetter å drive med YouTube. Jeg vil jo at alle eller verden skal drive med YouTube. Neida.
Men det er veldig viktig da, å sette seg ned og liksom tenke sånn, hvorfor burde jeg begynne med YouTube, eller hvorfor burde jeg fortsette? Og prøve å finne motivasjon i andre ting, enn å bare på en måte bli stor da. If you know what I mean! Du er dritsøt! Kjempesøt jente, flink også. Hem og Åknes, det her er faktisk en kompis av meg sin YouTube-kanal. Han og en venninne, tror jeg. Og det som er morsomt er at jeg kjenner jo han her, men jeg har aldri sett på noen av videoene hans. Oi, de har startet igjen, så gøy! Hater å gjøre dette alene, men vi får bare kjøre på. Åh, slutt da. Her, velkommen tilbake. Som dere ser, så er det ikke siden her i dag. Det er fordi vi har allerede filmet inn hele videoen. Facebook, da. Det er så mye rart som skjer her, altså. Mamma! Du vil dele bildet til vennene mine på Facebook? Jeg er jo ikke i bildet engang, men... Ja, vet, nå sitter jeg her på Facebook og går gjennom litt sånn bilder, så vet du. Går jeg og løker litt. Det er så fint at det er så teknologisk. Liker at du ene fått med deg denne fingeren min. Hun har blitt pen. Løker den, sier. Ja! Ja, det her er så spot on! Løker den, sier. Oi, oi, oi. Her ligger kakeoppskrift. Dette er ikke der, vet du. Jeg tar og deler den. Legger det på profilen min nå. Gå igjen og sjekke den ut, da. Sånn, vet du. Så gøy! Dette er morsomt. Keep on, guys! Yes, folkens, det var dagens video. Jeg håper at dere likte den. Jeg beklager at energinivået mitt er litt sånn low. Jeg bare har vært low i hele dag, og... Men som sagt, så skal jeg jo bli flinkere på å laste opp annen hver dag, og da er jeg nødt til å filme litt på dager som jeg blir litt sånn... er litt low på, hvis du forstår hva jeg mener. Det er liksom, sånn er det noen ganger. Derfor så tok jeg en sånn her video her, jeg liksom ikke trenger å være blæææ, være helt crazy banana, sånn som jeg pleier å være. Men jeg håper fremdeles at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hei da!